Ja, da er vi på Gassum sitt tankanlegg på Furuset i Oslo. Og nå skal vi vise fylling av komprimert gass. Her begynner vi prosessen med kartet. Og velger pumpe, pumpe 4. Og her har vi også støvhetter. Det er viktig at de støvhettene er på, da vi ikke fyller. Og her har vi to typer fyllekoblinger. Og da er det viktig at vi bruker den koblinga som er pistol til. Og her har vi den lille koblinga. Setter koblinga på og vrir om. Og vi åpner og stenger med den ventilen vi har her. Når de to pilene der er samme retning, så er det koblet på og fylling er i gang. Da vi har koblet på slanger, så trykker vi start. Og du kan høre det at pumpa av og til tar seg sånne små kunstpauser. Ikke koblet før at den er ferdig. Da har pumpa stoppet. Da kobler vi fra. Tar denne her rundt og ned, sånn. Tar den ut. Setter den tilbake her. Og låser den. Og så sist, ikke minst, på med støvhettene.